Velkommen til en ny video. Og i dag så spiller vi Steep. Jeg og Gustav. Du kan introdusere deg selv, Gustav. Du, alle er ikke med igjen. Du, du, du. Ah, ok. Godt poeng. Men, vi har da, vi skal ikke gjøre noe sånn race, noe sånn her, framfor oss. Vi har laget... Vi har laget vårt eget race. Jeg kan vise dere på mappet. Gustav, du burde også kanskje se. Vi må på en måte... Ned her til venstre for oss. Inni denne dalen her. Så skal vi egentlig bare følge dalen. Langt ned. Helt. Hit. Så jeg er første mann til å være borte i denne grønne stråla. Det er ingen lenger, Martin. Nei. Gustav. Hvis du ser på der vi står. Ja, der ja. Så vi må liksom ned her og inn i dalen, hvis du forstår. Men teknisk, på min er, hvor er din grønn greie? Er det opp med en sånn? Du ser der vi står. Ja. Det er bare å ta stekka di til høyre. Den går egentlig rett her til høyre. Det var ting også. Så den er liksom nede her i dag? Ja, bare rett til høyre for der vi står på mappet. Der. Ja. Åja, men her er det to check. To? Tre. Ok, kanskje jeg trykte tre med et uheld. Altså, jeg fjernet to av dem, men tydeligvis er jeg ikke der på tiden. Men ja, vi må få komme oss i gang med her. Ok, er du klar? Jeg vet ikke hvor vi egentlig skal, men vi får prøve. Vi skal til venstre for oss her. Ja. Klar? Ferdig? Go! Ok, ja, ja. Da vet jeg hvor vi skal. Det er veldig trekt i starten. Du kan ta så mange snarveier som du vil, bare at du må fram til det checkpointet. Wow! Hello! Å, jeg tar ifra deg meter for meter, Gustav. Har du satt din egen marker der, ser jeg. Gjorde jeg? Ja, det er en lille og en grønn der. Ok, så... Da vet du hvertfall hvor det er. Oi, sann! Hæ, hvordan er du så fort fra meg? Yes, I'm a new person. Åh! Faen... Det der, der tappte jeg. Shit, nei. Jeg traff en stein som deflekta meg langt til Pakistan. Det er bare 82 meter da. Det er 70 meter. Ok, ok, 80. Ser du, men nå tar jeg igjen. Ja. Hvordan mente han at jeg skulle forbi der, da? Boys, det ser bra ut for oss. Jeg bare croucher for å få min der sånn vind, sånn luftmotstand. Skal jeg gjøre litt hopp? Uff! Jeg mistet all fart jeg er du hadde, men ja. Vi må gjøre litt stunts her. Åh! Flip! Nice. Åh, fort deg! Åh, dæven, det var nesten en dude som krasjede i meg! Jeg ser dere inn i mange helt framme! Men de er sånn level 20, level 25. Gustav er level 22, og jeg er level 13. Hva er det jeg held på meg? Jeg bare tap meter på deg, held på meg. Jeg blir gjerne ut denne gropa her, sånn ja. For det er sånn som svinger man mot av her. At man tap fart. Nei, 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 nei! Ok, nå tar jo jeg i fredag.
Wow, beste hoppet jeg har tatt på lenge. Level up! Ser du level up bare på det amazing hoppet? Her går det bare som en slutt. Åh, jeg hater hva denne gropen er. Det går så sakte her. Jeg er i en grop. Og jeg hater. Jeg er roen. Ok, jeg kan få må ut. Jeg bare tror at det er det, ja. Det måtte ta i dine stor. Du vet den checkpointen, ikke her er ikke den checkpointen, den her er litt lenger frem. Ja. Kommer du noen over deg? Jep. Eller der gjorde jeg godt. Ah, jeg kan ikke stak da, så. Kan du ikke? Nei! Haha, du er flow med det. Så jeg må liksom passe på å bruke nedoverbakken. Nå er det over her. Jeg vet ikke. Det her er bullshit. Ja, nei! Nei! Det er sabotasje! Jeg var! Det er tørst, det er sabotasje! Nei, jeg var! Du kjørte jo rett i meg! Nei, det gjorde jeg ikke! Jeg grunner jo! Det er jo bullshit! Jeg kjører frem for deg! Du kjørte rett i meg! Online technology! Replay! Ja, replay her! Her er bullshit! Ja, nei! Ser du! Du kjørte meg ned! Jaja! Ingenting å si! Ingenting å si! Oi, jeg tror jeg får igjen, jeg. Ja, fuck deg. Jeg er fær, jeg stekk. Nei, jeg skal ikke spekte hit deg. Nei, jeg skal ikke spekte hit deg. Jeg gir ikke meg bullshitten din. Jeg stekk. Fuck this shit, I'm out. Ja, det er stekk. Au! Du har videoen på, du vet det. Jeg vet det. Jeg likte det ikke. Oh my god! Jeg skulle liksom prøve å fære fra Gustav her. Gustav, selv om du er varen, så er premien din og ikke trenger å være med meg. Så bra at du forlater deg. Ready for landing. Vent. Stunt. Ho! Ho! Jeg kan do it from... Åh, Gustav, ta backflips! Wow! Jeg kommer til... Ok, det var det for denne episoden med Steep i dag. Please, like, abonner, hvis du disliker, fortell meg. Kjøp i kommentarfeltet, og ha det bra.